kjære alle sammen. Vi setter utrolig stor pris på, Gro, at du tok deg tid til å møte oss i dag. Du skapte jo historie med din kvinneregjering i 1986. Da var det, hvis jeg ikke helt feil, 44% kvinnerepresentasjon i regjeringen. Og siden da så har jo Arbeiderpartiet vært landets mest likestilte parti. Og du skapte historie den gangen, men nå er vi faktisk enda mer likestilt i dag. Nå i starten av nye perioden så jobber vi veldig mye med hvordan gruppa skal jobbe. Hva kreves for at den enkelte skal få tatt ut sitt potensial, og for at vi skal jobbe godt sammen som et lag. Og da skal vi følge opp de kvinnelige stortingsrepresentantene litt ekstra godt. Og derfor er vi veldig glad for at du har kommet i dag for å øse av din erfaring som politiker gjennom 10 år som statsminister og parlamentariker og partileder og alt det andre du har drevet på med. Dere lever i en ny tid nå, hvor mediene er med hele veien. Og det, der må jeg si, jeg synes litt synd på dere. Fordi det er rart, dere vender dere til det, og jeg har sett dette skje over tid. Og så jeg sa til Helga at jo, men jeg skal ikke begynne å snakke halvveis med NRK til stede her, slik at det blir sånn at jeg sier 2 setninger og så går de, for de skal ikke være her under hele seansen. Men ok, da sier jeg nå, får jeg ta 1 minutt eller 2 da og si det, at altså, mye er det samme, og det som er helt det samme er denne kjellerstua her. Altså, fra den tiden hvor jeg var ung representant og kom hit. Men det lukte ikke røyk lenger? Nei, det skulle bare mangle. Men nei, men selv en sånn ting hjelper meg hvor lang tid det tok å få forandret holdninger godt nok til at man turte å si fra. Og det tok alt for lang tid, også i regjerings, altså statsrådssalen, der hvor regjeringen hadde møte. Vi turte, vi fikk jo ikke gjort noe med det før på slutten av 70-tallet. Og da, det er fordi de som røkte, følte det var at vi andre mobbet dem når vi ba dem om å la være å røyke der de satt. Så det var sånn da. Og hvis du sto i en heis, så kunne du risikere at noe, selv en heis hvor det bare var plass til 4 personer, så kunne det hende at noen tok opp i røy. Og omtrent tente på håret ditt på vei over. Så det er klart at holdninger kan man forandre på. Men det som er morsomt, Anniken, det er jo, og Helga, det er jo det at det er mange skritt, og det tar tid, mange år, men hjelp meg for en stor forskjell det blir når du summerer opp hva det fører til over tid. Hva har vært formålet med dette møtet? Ja, nå er vi landets mest likestilte parti. Halvparten av stortingsrepresentantene våre er kvinner, og vi ønsker veldig gjerne at de skal få øse av den kunnskapen og den erfaringen som Gro har opparbeidet seg gjennom mange, mange år som politisk leder. Og det har vi fått i dag. Jeg har jo snakket om mange av de erfaringene jeg selv har hatt. Og det, altså, når du er i et politisk miljø som dette, så skal du både dele din kunnskap, du skal utvikle din egen kunnskap, du skal dele det med andre, du skal lytte til andre, du skal lage team, og du skal være en del av et fellesskap. Mye av det er jeg veldig opptatt av, så det ikke bare blir jeg, ikke sant? Men at vi representerer et parti, og vi representerer et syn, et verdisyn, og da må kvinnene være synlige, de må våge å stå frem, og som Anniken sier, de må også tørre å bruke stemmen, for det er ikke noe grunn til at fordi om jenter har en lysere stemme, så skal de ikke hviske i forsamlingen, for da blir de ikke hørt.